Hei, hei. Nå er det snart Olsok, og jeg gleder meg til å tilby vandringer her i Akersveien, det lille Vatikanet i Oslo. Det blir vandringer både søndag den 28. juli og mandag, selve Olsok-dagen, den 29. Vi skal høre mye om hvordan den katolske kirken bygget seg opp igjen da den fikk komme tilbake til Norge etter reformasjonen. Velkommen på tur!